Nils Løff AS er en stålentreprenør rett utenfor Kongsberg. Vi produserer bærende stålkonstruksjoner til bygg, primært leilighetsbygg og slikt. Som prosjektleder må Atle holde kundekontakt, sørge for innkjøp, lage arbeidstegninger og følge opp produksjon. Målet til Nils Løff fremover det er å produsere smartere, bedre, mer effektivt. Derfor så har vi investert i nye maskiner og oppgradere tekler og få liksom det nyeste inn det vi kan få da, for å få vår produksjon til å gå sånn som vi mener den skal være. Men hva er egentlig utfordringen? Ja, vi sitter jo inne på kontoret. Selv om vi har kort vei inn til verkstedet, så er det mye å gjøre på. Så det er ikke alltid man har tid til å springe ut og sjekke. Og da blir det til at man sitter og lurer på hvor langt man egentlig kommet. Og så må jeg da spørre sveisekoordinator om han har fått inn papirer på hvor langt vi kom. Og hvis ikke så må vi ta en tur ut selv, rett og slett for å se på bjelker og søyler og se at ja, de er produsert, de er produsert. I dag så blir jo alt logging mot tegninger og hvem som har produsert. Det blir i dag kjørt manuelt. Men det stjeler tid, det er tungvint. Hvordan tenker dere å løse dette? Ja, med logging-toolet vi har fått produsert i samarbeid med Building Point, det skal hjelpe oss å holde trekk på prosjektet underveis mens vi produserer. At vi kan se hva som er produsert, hva som ikke er produsert, hva som er sendt. Tekla Logging Tool er altså en Tekla-extension som hjelper stålentreprenøren å få kontroll på prosjektene. Logging Toolet lar operatøren på hver arbeidsstasjon logge status på produksjon som en naturlig del av arbeidet, og automatisk bidra til at prosjektleder har fortløpende korrekt forståelse av status. La oss se på et eksempel. Prosjektlederen har sendt tegninger og arbeidsordre til verkstedet. Fordi han har logging-toolet installert sammen med Tekla, så vil alle tegninger som gis status issued få en strekkode som kan brukes på verkstedet. Strekkoden inneholder prosjektnummer og partnummer eller assembly-nummer. Hos Nils Løff har de følgende arbeidsstasjoner som kan logge status. På kappestasjonen bruker operatøren håndskanneren til å logge seg inn via en strekkode. Deretter skanner han koden for arbeidsstasjonen han står på, som altså er kapping i dette tilfellet. Så skanner han strekkoden på tegningen. Da får han opp prosjektnummer, postnummer og antallet som skal produseres, samt antallet som gjenstår. Oppdages det problemer, kan operatøren også varsle om dette ved å skrive inn kommentar. Til slutt trykker operatøren oppdater, og da er status oppdatert i Logging Tool-databasen. Når prosjektleder ønsker å se status, synkroniserer han Logging Tool-databasen med Tekla-modellen, og kan umiddelbart se status direkte på Tekla-modellen eller i en rapport. Her ser vi et eksempel på at geometrikontroll er utført, og komponentene blir grønne. På denne måten har Nils Løff bedre kontroll på status til enhver tid enn de hadde før, med mindre innsats enn før. Og det er nyttig. For vi driver og produserer leilighetskomplekser med 8-9 etasjer som er ganske store. Og da er det greit å vite hvor langt vi er kommet på de forskjellige etasjene for å holde trekk med fremdriftsplanen til byggherren og totalentreprenør. Men nå, med logging-toolet fra Building Point, så er det bare når du er ferdig, skanne det inn, og så er du ferdig. Da er det logget. Slipp å komme til oss og gi beskjed, det kan vi finne ut på egen hånd.